noen av Norges absolutt fremste havforsknings- og fiskeriforskningsmiljøer. Det dreier seg om havforskningen rett her ved siden av. Det dreier seg om Fiskeridirektoratet litt lengre nede her. Og det dreier seg om NIFES, altså sjømat- og ernæringsinstituttene. I tillegg til flere andre institutter som vi har i denne byen. Det har jo lenge vært diskutert om man skal klare å bygge et havforsknings- og et marint havkløster i denne byen. Og derfor så var det en del av den strategien som vi la i 2015, at dette skulle utredes nærmere. Og regjeringen har nå fått på sitt bord til behandling sammenslåingen og nybyggingen av å lage, når man slår sammen de store instituttene, samlokaliserer de for å bygge det som da blir et nytt kløster for forskning og forvaltning av det marine miljøet i Norge. Og vi har altså da sagt ja til det. Vi har gitt vårt støtte til at dette skal etableres. Det betyr en stor flytteoperasjon i denne byen, hvor man skal flytte sammen. Fra 1.1.2018 så skal man jo slå sammen NIFES og Havforskningsinstituttet. Det er jo allerede kjent. Men man skal altså nå bygge opp et nytt, helt nytt kløster. Og man skal samlokalisere alle disse institusjonene og forskningsmiljøene på universitetet knyttet til dette. Som skal være Norges og forhåpentligvis et av verdens sterkeste forskningsmiljøer og forvaltningsmiljøer på havet.